Den generelle kvadratsetninga. Hvordan skal vi regne ut det litt kompliserte uttrykket 2xy pluss x gange 4xy minus x? Hvordan kan vi forenkle et sånt vanskelig uttrykk? Den generelle kvadratsetninga gir oss svaret på nettopp det. Og den generelle kvadratsetninga er a pluss b gange c pluss d. Det består av totalt fire ledd. AC pluss AD pluss BC pluss BD. Dette her er faktisk bare distributive lov brukt flere ganger. Altså denne loven her brukt flere ganger er da generaliseringa av kvadratsetninga. Så la oss se litt på beviset. Dette er det vi skal bevise. Så da starter vi med venstre side, som er det her. Og så må vi gjøre litt utregninger, og etter hvert så skal vi komme da til høyre side. Det er strategien for hvordan vi skal gjøre beviset av den generelle kvadratsetningen. Så da starter vi med venstre side, og da ser dere at det røde uttrykket der, det skriver vi da om som en V. Vi bare innfører en ny notasjon som heter V, som er A pluss B. Og hvis vi gjør det, så ser vi det at den V-en der, at venstre side her kan forenkles litt. Og da ser vi at den V-en er bare dette uttrykket. Og grunnen til at vi gjør det, at nå kan vi bruke den distributive lov sånn som vi kjenner det. Og den er jo sånn som dette, den kjenner vi fra før. Og da bruker vi den slik at der den røde V-en er, den spiller noen rolle som A. Så da bruker vi kjente læresetninger fra før, og det er lov. Og når vi gjør det, så å sette inn for V, så får vi dette uttrykket A pluss B ganger C pluss A pluss B ganger David. Og da bruker vi igjen bare en distributive lov. Altså at det der er V-en, og dette uttrykket for den V-en, også den andre V-en her, da har vi bare satt inn for V-en her nå. Og så bruker vi en distributive lov to ganger. Og da ser vi at det vi da får er AC pluss BC pluss AD pluss DB, og det er høyresida. Prøv å gjøre den algebraen der selv, slik at dere får det i handa. Ikke bare sitt og stirr passivt på en video. Prøv å gjøre akkurat dette her faktisk selv, for det at det går gjennom handa, da gjør jeg det større sjanse for at det også går gjennom hodet. Og det beviser setninga. Vi tar et eksempel på den generelle kvadratsetning. Og vi tar det på uttrykket 2xy pluss x gange 4xy minus x. Så la oss da bare skrive opp den generelle kvadratsetningen oppe i hjørnet, og se hvordan mønstret er. Og da skal vi først ta a-en og gange med c, slik at vi får ac. Deretter tar vi a-en og gange med d til slutt, slik at vi får ad. Så er det b-en som skal ganges med c, slik at vi får bc. Og til slutt b-en skal ganges med d, og vi får bd. Altså det er alle fire kombinasjonene som skal være med i den generelle kvadratsetningen. Så la oss anvende det på det uttrykket vi har. Da får vi 2xy ganger 4x minus 2xyx pluss x4xy minus x i andre. Oi, det liker vi likt fort. La oss se litt på det. 2xy, det skal ganges med 4xy, slik at vi får det første leddet. Så skal 2xy ganges med minus x, og da legg merke til det, det er pluss gange minus, for det er multiplikasjon her, og derfor så er det minus totalt, og vi får minus 2xy gange x. Så skal x'en ganges med 4xy, og vi får altså pluss x gange 4xy, og til slutt skal x'en ganges med minus x, som blir minus xx. Så la oss prøve å kompaktifisere litt av uttrykket. Og da får vi 2 ganger 4 8 x i andre y i andre, minus 2 x i andre y, pluss det grønne leddet er 4 x i andre y, og det siste leddet er minus x i andre. Det første leddet kan vi ikke gjøre noe mer med, så det er fra et steg til et annet, så er 8 x i andre y i andre det samme, for det kan ikke gjøres noe mer med, og det er liksom et eget ledd. Så får vi totalt 2 x i andre y. Hvorfor det? Jo, fordi at når vi legger sammen så to der, de ser vi
kan du si det samme type ledd, de I familie kan du si, og det X I andre Y-familien. Og vi har minus 2 av det familiemedlemmet, pluss 4 av det samme familiemedlemmet, X I andre Y. Og minus 2 pluss 4, det pluss 2 X I andre Y. Derfor blir det pluss 2 X I andre. Så det var et viktig steg. Så det røde ringen her nå, det de samme, for minus 2 pluss 4 pluss 2 av familiemedlemmet X I andre Y. Og til slutt minus X I andre, som vi ikke har gjort noe med, for det kan vi ikke kompaktifisere. Og da vi faktisk ferdige, og da konklusjonen. Parenteser kan fjernes, og vi kan forenkle de algebraiske uttrykkene ved å bruke den generelle kvadratsetningen, så det en nyttig setning som vi skal bruke. Så konklusjonen for den generelle kvadratsetning, den stammer fra den distributive lov. Vi har brukt den distributive lov 2 ganger, og vi kan gjerne se litt på beviset for detaljene. Den distributive lov, den generelle kvadratsetning, den fjerner parentesene og forenkler uttrykket. Den forenkler da kompliserte algebraiske uttrykk. Og husk fortrengsregler for multiplikasjon når vi bruker den generelle kvadratsetningen.